Kjære venner i Overhalla kommune og kjære alle gjester. Jeg har lært at navnet Overhalla kommer fra gammelnorsk og betyr øvre halvdel. Med dagens konferanse så synes jeg dere veldig tydelig lever opp til navnet deres, fordi dere har sagt at vi vil starte et ordentlig godt arbeid innenfor klimaområdet. Det er jo sånn at Stortinget gjennom to klimaforlik har sagt at 2/3 av alle kutt som skal foretas innen 2020, det må gjøres innenlands. Og derfor er det veldig bra at 410 kommuner har laget sine egne klima- og energiplaner og sagt «dette vil vi satse på». Alle gjør det forskjellig. Jeg synes dere i Overhalla har tatt et veldig godt utgangspunkt, fordi dere tar utgangspunkt i lokalsamfunnet deres. Dere ser på næringsstruktur med landbruk, skogbruk og treindustri, og ut fra det så ser dere hvordan dere kan jobbe. Og med det så oppnår dere på samme tid klimakutt, dere oppnår et bedre lokalsamfunn, og ikke minst så styrker dere også de lokale bedriftene, for de er veldig viktige for at vi skal fortsatt ha gode lokalsamfunn. Dere har satt ambisiøse mål for denne dagen, og det er kjempebra. Jeg ønsker dere en riktig god arbeidsøkt. Hei, kjære Overhalla. Nå sitter jeg i vandrehallen på Stortinget og sender hilsen til dere. Viktig klimaarbeid, det gjøres først og fremst i hver enkelt kommune. Og når man gjør gode klimatiltak, så er det faktisk sånn at det gjør kommunen bedre. Det er veldig mye av de tiltakene vi kan gjøre som får store virkninger på klima, som også gjør at vi får bedre kommuner å bo i. Så slutt å snakke om klimatiltak som et offer eller noe du liksom må forsake for å kunne få et bra klimapolitikk. Snakk om alle de fine tingene man kan gjøre i kommunen for å gjøre kommunen mer klimavennlig. Jeg tror at dere har sikkert mange ideer hvis dere setter dere ned, der dere kan gjøre Overhalla mer klimavennlig, og da kommer jeg gjerne tilbake til dere og besøker dere og ser på hva dere har gjort. Kjære venner i Overhalla kommune, tusen takk for denne invitasjonen til å snakke litt om miljø og klima og kommunenes betydning i klimaarbeidet. Jeg vet at dere gjør en kjempeinnsats og har gode planer. Det må dere fortsatt ha, fordi kommunenes arbeid og innsats kan ikke undervurderes i klimakampen. Skal vi løse klimautfordringen, som er den største utfordringen som verden står overfor, så må vi ha tiltak både på global plan, på nasjonal plan og på lokal plan. Ingen kan gjøre alt, men alle kan gjøre litt. Så hva er det kommunene kan bidra med? Jo, de kan bidra med gode arealplaner, de kan bidra med gode tiltaksplaner, de kan ha en god avfallshåndtering, de kan stille høye krav når de har offentlig anbud til miljø. For eksempel når de kjøper inn nye busser, så må de være miljøvennlige og klimavennlige. Så kommunene kan gjøre svært mye. Man kan se på oppvarming, man kan miljøsertifisere alle kommunens virksomheter. Oslo kommune har gjort det. Og her kan kommunene gå foran med et godt eksempel og lære staten hva som skal til. Vi kommer ikke til å nå de nasjonale klimamålene hvis ikke kommunene bidrar. Jeg er helt sikker på at dere vil gjøre deres del, og så skal vi på Stortinget gjøre vårt. Og sammen skal vi få resultater. Lykke til! Hei, jeg er Ketil Solvik-Olsen, nestleder i Fremskrittspartiets stortingsgruppe. Jeg ønsker dere i Overhalla kommune lykke til på miljøkonferansen deres. Den energi- og klimaplanen dere skal jobbe med nå vil være viktig både for videreutvikling av kommunen, men også for at vi som stortingspolitikere skal kunne føle oss litt mer vel med at noen tar miljø- og klimautfordringene som Stortinget vedtar på alvor. Det ligger omfattende klimaforlik i bunn på Stortinget. Store målsetninger om å kutte utslipp. Fremskrittspartiet fikk ikke være med i det forrige forlik. Det var litt ubehagelig for dagens regjering å ha oss med. Men vi synes allikevel det er viktig at en lokalt diskutere energibruken, ressursbruken, for å få mer igjen for pengene, lavere utslipp og vise at den tar utfordringer på alvor. I ulike kommuner vil en finne ulike løsninger. Noen steder er det gjerne mye å spare på å fornye bilparken eller administrere den bedre. Andre steder kan det hende at bygningsmassen er gammel, dårlig isolert, og du kan gjøre mye på det. Eller du kan bytte ut en oljefyr med mer moderne fjernvarme, eller biobrensel lokalt, eller rett og slett elektrifisere bygningen, hvis det faktisk er det mest rasjonelle. Dere har viktige utfordringer der dere skal balansere nytteverdi med redusert utslipp,
kostnadsbesparelse med bedre energiforbruk, og gjerne se på hvor mye koster disse investeringene sammenlignet med andre ting i kommunen. Det er vanskelige balanseganger. Vi håper dere klarer å finne en god balanse mellom det kostnadene er, og de nytteverdiene den har, og prioritere de beste prosjektene først, sånn at dette ikke bare blir symbolpolitikk, men at det faktisk er noe som innbyggerne i kommunen synes er fornuftig. Og hvis den ikke får innbyggerne med på laget, så hjelper det ikke hvor pent dette ser ut i en skrytebrosjyre til Stortinget. Hvis ikke innbyggerne er enige, så vil en få kritikk, og det vil ha mindre gehør for å ta neste nødvendige skritt når den tid kommer. Så lykke til i et vanskelig arbeid, men som er svært, svært viktig. Hei! Jeg skjønner at dere i Overhalla er i gang med å revidere klima- og energiplanen deres. Og det er veldig bra. Jeg har kikket litt på innledningen i den eksisterende klima- og energiplanen deres. Og jeg liker veldig godt overskriften positiv, frisk og fremsynt. Det er bra å ha en positiv inngang til jobben med klima- og energiplaner. Det er bra å positivt utnytte det potensialet vi har for utslippsreduksjoner. Og jeg tror også vi kan være enige om at når vi planlegger en miljøvennlig kommune, så planlegger vi også en kommune for økt trivsel, helse og styrket fremtidstro. Klimatilpasning kommer nok til å bli et mye større område i den kommunale planleggingen enn det har vært til nå. Vi i Miljøverndepartementet jobber med en melding om klimatilpasning i Norge. Uansett hva som skjer, så vet vi i alle fall at vi kommer til å måtte tilpasse oss endringer i klima. Og begreper som klimarobuste kommuner kommer til å bli helt sentralt i fremtiden. Jeg ønsker dere lykke til med konferansen. Dere planlegger for en fremtid der vi raskt må bevege oss mot et lavutslippssamfunn. Lykke til! Kjære alle sammen, flott at Overhalla tek tak i sin miljø- og energiplan og gjør et grundig arbeid når de skal revidere den. Vi skal spille på lag med dere for å sikre at de kan ta tak i de lokale utfordringene. For det er jo slik at det lokalt en må gjøre det arbeidet som nasjonalt og internasjonalt til sammen gjør at vi får et bedre klima, bedre miljø og en bedre fremtid. Vi satser på fornybar energi, grønne sertifikat og andre tiltak som gjør at vi går fra den fossile tiden over i den fornybare, steg for steg. Jeg har ansvar for bygg i dette landet, og jeg er opptatt av energieffektive hus, at vi skal bruke mindre energi, og at vi skal bruke den rett. Så lukka til med arbeidet dere. Vi skal bidra sammen med dere, men jobben må som alltid gjøres lokalt. Så lukka til! Kjære alle sammen, da jeg ble politisk bevisst for mange, mange år siden, tilbake på 1970-tallet, da ble slagordet «Tenk globalt, handl lokalt» lansert. Det er fortsatt et veldig godt slagord, fordi de store internasjonale energi- og klimautfordringene kan bare løses gjennom internasjonal handling, internasjonale avtaler, men også gjennom lokal handling. Og derfor er den konferansen dere nå samles til viktig. Det kommuner gjør, det Overhalla kommune gjør, når det gjelder arealplanlegging, når det gjelder avfallshåndtering, når det gjelder samferdsel, kollektivtransport, men hele politikken når det gjelder bygging, byggesaksbehandling, alt det er viktig for hvordan det går med miljø og klima i vårt land. Og derfor ønsker dere lykke til med en viktig konferanse. Dere har satt en viktig sak på dagsordenen. Dere gir deres bidrag til at vi sammen kan løse våre internasjonale klimaproblemer gjennom lokal handling. Lykke til!